Hei alle sammen, og velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik, og i dag så er vi tilbake med en demod som har blitt etterlengta utrolig masse av dere som ser på videoene mine. Nemlig Skywars. Jeg har ikke prøvd Skywars eller spilt Skywars på en utrolig god stund selv, så jeg gleder meg å se på hvordan dette kan gå. Og som alltid, selvfølgelig, så skal vi ta og vinne en del gode, fete matcher i dag. Så vi tar bare og kjører på og hopper rett inn i matchen. Uff, ok, vet du, da er jeg endelig inn i matchen, og jeg kjenner det allerede, sånn seriøst, allerede i fingrene, at det her er det lengste jeg har spilt nå. Ok, Insane Mode, selvfølgelig, vi kjører alltid på med Insane Mode, siden det er det beste og det morsomste game-moden å spille. Så tar bare å organisere oss videre her i inventoryet. Tar egentlig, jeg skal ta absolutt alt taget. Sånn, jeg gjør det, så har jeg litt mer kontroll. Der, supert, jeg merker allerede presset begynner å stige seg frem. Oi, her har vi også, skal vi se om folk tøtt å skyte ut den der. Får vi til det? Så nærme. For jeg vet at det er hull i midten her nå. Nei, det er glass, tulla. Det var ikke hull, det var glass. Skal vi se om vi får komme oss over Vio, uten at noen skal ta og prøve å skyte oss ut. Eller klar å kive oss ut, for å si det sånn. Ok, han der vet jeg er veldig grep på fight. Han der vet jeg, jeg ser det på han. Han der også, jeg ser på ham at han er kjempegrep på kamp, altså. Skal vi se, klarer vi å ta ut den her? Ja da, det skal finne. Nei, altså, dette vi ut! Vi tatt på det ene hullet, det var ett hull! Det var ett bittelite, sånn knettlite hull der, som tatt ned på. How could this happen to me? I'm made by mistakes. Got nowhere to run. The night goes on as I'm fading away. Wow, virkelig. Ok, jeg er sjokkert, vet du. Nok takk om det, vi kjører på med nytt game. Og vi hopper jo selvfølgelig inn i mitt favorittmap på Skywars. Åh, hvor herlig. Det er knallende bra. Insane mode, selvfølgelig, som alltid. Det er ikke noen normal modus for meg, altså, for å si det sånn. Vi skal alltid gå insane, uansett hva. Der ja, vi bare tar med alt. Jeg vet ikke helt om hva som er lurt og hva som ikke er lurt å ta med, men det bryter jeg meg så veldig mye om. Vi tar med det som jeg tror er bra. Og så stikker vi inn i middag. Skal vi begynne å gå til andre øyene, kanskje, og ta dem ut i stedet for? Jeg holder på å gå til midten, jeg er på styr med det. Skal vi se her nå, vi finner motspillerne. Her skjer en luring, skal vi se, hallo kompis. Halla. Skal vi se, skyt deg en gang, ta fiskerånden. Der ja, det er mad skills. Åh, ikke si vi drar nå. Vi døva! Tuller du? Følg nå, folkens, følg nå. Nå skal jeg gjøre noe lurt, ok? Nå skal jeg gjøre noe kjempelurt. Ok, nå skal jeg si til meg selv. Fredrik, Nordavind, du skal nå vinne her, ok? Du skal vinne her. Så da ser vi hvordan det her går. Jeg skal vinne her. Nå er innfri å møte, jeg skal vinne. For det er veldig mange sier det når de spiller fotballkamper og generelt kamper i hva du inngår på. Så er det, det handler veldig mye om det psykiske, altså. Det handler veldig mye om du må si til deg selv at i dag er det en ny dag, og i dag så skal jeg virkelig vinne. I dag så er jeg klar å slå ut alle andre. De har allerede begynt å komme seg her. Så lenge det ikke er noen her som bruker noen hacks, så tror jeg nok jeg er veldig good to go. Men som jeg ser det nå, så er jeg litt skeptisk egentlig. Ok, skal vi se. Her er vi på husen. Vi har lava. Vi har ikke den beste. Oi, shit. Ok, vi må springe med en gang. Herregud, han har steket han. Så er det fisket han går. Det er nærme. Det er supernærme. Skal vi se, klarer vi å komme oss opp her før han klarer å skyte oss? Ok. Skal vi se, han blir bare smøkket rett opp han. Han er jo bare smøkket rett opp, skal vi se på han da. Jeg er litt sånn... Jeg lurer egentlig, jeg er litt sånn skeptisk på han der, altså. Han er veldig etter meg da. Det skal godt sies. Herregud, vet du, jeg er redd. Fy flate, jeg er superredd. Jeg er stenredd. Han har fått så mange bra hits på meg nå. At han gir seg ikke, eller vet du, han gir seg ikke. I alle dager. Og så er det en der også. Tuller med meg. Er du seriøs? Jeg har nidd seg nå. Hver sin sted nidd seg. Please da. Herregud. Her skjer jeg av oss thrown in the void. Jesus Christ. Hjertet mitt pumper fortere enn Usain Bolt. Ok. Nei. Hacker han, ja. Han hacker. Left the game.
Jeg synes jeg så han der var ganske kjapp i starten, så jeg ble egentlig litt sånn skeptisk på han på starten av. Så trutt, skal vi se. Oi, du vil ha selvfølgelig gjøre det. Ok, vi har tre stykker igjen. For han der, kajten han Poison. Poison etter han var litt sånn litt skeptisk på han først, så hva, for han fikk en del gode kills allerede først i starten. Skal vi se, han der vil ha selvfølgelig ikke ta noe av dere bak da. Litt sånn skeptisk, så er jeg litt sånn skeptisk, det må jeg få lov til å være. Men det kan jo være godt det at jeg ikke er den beste her i spillet her heller. Det er altså absolutt ikke, jeg tror nok det er at jeg overtenker litt annet på det her altså. Men jeg er litt skeptisk altså, det må få lov til å være det. Trykket det var helt legit det jeg fant annet. Skal vi se, du bare lyst til å komme over her. Oi, ja, kan ta dere der, kan ikke da? Tusen takk. Tusen takk. Thank you very much. Ok, bare kast ut dere der, trenger egentlig ikke der i det hele tatt. Får jeg noe? Nei. Ok, det var ikke så veldig mye mer spennende egentlig. Det meste spennende var borte der. Ok, men kan jeg nok snike meg over til han der kisen da? Uten at den skjer meg liksom. Skal du få lov til det? Vær så god. Du får bare bygge det over da. 8,4 HP. Ok, oi, shit. Au, ok, nå er han på meg, vet du. Nå er han på meg, vet du. Åh, steike. Nå er han på meg. Au, og der begynner han å kaste snøballer i hytt og pinne, og så det sjoer meg etter da. Skal vi se. Kom igjen da, kom igjen da. Ja da, der klarte vi en enkelt rett. Supert, herlig. Det var kult altså. Frog's hat, for å få sånn hatt nå plutselig. Ok, den er grei. Skal vi se, Shatnes ensverd. Ok, men det er mest fire på buen hennes, ass. Jeg tror han hadde en veldig bra bue. Han er power 1. Ok, den er grei. Shatnes 1 og 54 på det for chanting. Og det står for sånn ender her. Det vil si at da kan han få ta en chante, så du får enda bedre sverd. Skal vi se om vi klarer Sharpness 2, skal vi se om vi klarer å overraske den fyren som er borte her nå. Har den dødd den her, så har den vel kanskje noen bok av noen slag gjennom nærheten. Kan være, nei, det er trykket altså. Mens den har Anvil, så bruker den vel et eller annet på noe. Det er fire spillere igjen. Å fy til katta, det her begynner å bli nærmepinne. Allerede liksom. Altså, det er så enkelt for dem at de kan bare ta og kaste en enderpøl, så er de til meg med en gang. Det er så enkelt, rett og slett. Frog's hat, jeg trenger jo ikke den da. Er ikke det? Nå har vi tre spillere igjen nå. Spinninga stiger altså. Jeg prøver å komme meg til midten for å se hva som skjer der. Han er jo sikkert i midten kanskje. Hvis vi prøver å luske oss litt lenger inn her da. Skal vi se, klarer vi å plasse noen blocks borti her da? Uten at han klarer å se meg. Jeg hører den under her altså. Her igjen. Oi, han er allerede her da. Oi, steike. Han redder dere her, jo. Hvordan skal... I alle dager, hvordan skal jeg klare det? Hvordan skal jeg klare det der? Seriøst, hvordan i alle mine verdens dager... Hvorfor i all verden klarer han å slå meg, men jeg ikke slår han? Ok, lille søte Fredrik på en liten eventyr... På et lite eventyr her nå. Skal over til midten. Kjører jeg på. Skal inn i midten og få tak i den bra kiste han. Hæ? Sverteste. Du er bra deilig. Hva er det egentlig Fredrik Santor i dag? Det er selvfølgelig å tulle med spillerne. Skal vi se om jeg får noe nå? Jeg orker ikke å spille den. Der kommer du, vet du. Der kommer du. Skal vi se, er du greit på å komme nå? Det vet du. Du kommer dette ned, dette. Dette er akkurat. Så bra. Så artig. Så bra. Så moro. Jeg ler av meg selv hvor fattig dårlig jeg er når jeg spiller her. Jeg ler av meg selv. Det er seriøst artig, ass. Det er seriøst gullkorn på det sterkeste, ass. Hvor ufattelig dårlig jeg spiller her. Det vetter meg komisk, ass. Det er ikke moro egentlig, hele tatt. Det er bare... Jeg synes det er skjenartig. Jeg synes det er dritartig. Hvor utrolig faen dårlig jeg er. Du er etter meg. Din luring. Kan ikke du bare spise? Spis gift, din tufs. Du har ikke en sjans mot meg. Fy flate, ass. Fy flate, brysjan. Det er seriøst moro, ass. Det er seriøst erte.
Fy flatan! Det er helt utrolig, ass. Det er helt utrolig. Fy flatan! Så moro, herregud! Vet du? Folkens, tusen hjertelig takk for at du så denne her. Jeg synes det var dritartig, ja. Fy flatan, hvor rart det var. Jeg synes det var konge på det. Fy flatan, så er det ikke ordet heller. Jeg var artig. I alle fall, hvis du likte videoen, hvis du likte alle klagingene mine, så ta gjerne og legge en tommel opp. Det er sånn stor pris på. Ta gjerne og kommenter, så får du ta og klikke på den store røde knappen, som heter abonner-knappen, hvis du ikke har gjort det før. Så får du ta og følge meg på Instagram, Snapchat og Facebook. Du finner selvfølgelig linker i beskrivelsen, som du gjør på hver eneste video som har lagt ut på denne fantastiske YouTube. Så ses vi over i morgen med en ny video, så får dere... Så får du ta og kose deg virkelig masse dag, så snakkes vi selvfølgelig da. Ok, kose deg kompis. Ha det bra.